Nå er jeg oppe ved Rognli, starten av Parasdalen, øverste Signaldalen, og skal opp til Skolehytta. Jeg satser på å sykle denne turen, som også er turstart til Parastind bak meg. Fra turstart her så har vi flere skilt som peker i retning Gappohytta, Parastind og mer. Skolehytta er i retning Gappohytta, og turstarten går bak garasjen her. Etter å ha krysset jordet går vi langs elva inn skogen her. Ikke helt sykkelvei, men du verden kan klare den sykkelen her. Med unntak av det bittere steinete stykket i starten, så er den første kilometeren i alle fall veldig, veldig god skogsvei og veldig lett å sykle. Starten av den andre kilometeren er litt brattere. Det begynner å gå opp, så får vi fossa ved siden av oss. Etter drøye to kilometer, så er det fortsatt samme. God skogsvei, grove partier iblant, men helt overkommelig med en god sykkel. Vi får litt utsikt til ny og ned. En liten foss som kommer ned fjellet og litt åpninger. Men stort sett er vi inne i skog på en god skogsvei. Om cirka en kilometer så kommer vi der man skal ta av opp til Parastind. Starten av den tredje kilometeren var den bakken bak meg her. Det er helt greit å sykle opp. Men vi er allerede på 250 høydemeter. Så vi er litt over 100 meter opp fra start. Nede for veien så har vi noen potensielt veldig fine fosser og stryk, men det er litt lite å se herifra. Veien er fortsatt knallgod, men det går mye oppover nå. Så flater det litt ut, men veien blir litt mer steinete. Men nå har vi bare en 300 meter igjen til stien tar av til Paras. Ja, det senere stykket var ikke så veldig langt, så det går fint å passere. Så har vi kommet til et punkt vi kan ta av til Finnjelvbrua, 1,4 kilometer. Det gamle fine skiltet her sier Finnjelvvatnet og tegner bru. Så det er flere turmuligheter opp igjennom her. Og da er vi kommet fram til Skrebekken. Her følger man skiltet og tar av mot Parastind. Og følge den smale stien opp her. Mot fjellet. Opp til Skolehytta, så fortsetter vi langs veien. En kilometer eller så videre. Etter Skrebekken, hvor stien tok av til Paras, så er vi i et åpnere terreng, litt høyere opp. Stien er ganske grov. Det er ikke sånn superenkel å sykle. Men det er litt luftigere og finere å gå her oppe nå. Stien ble helt grei. Det er litt sånn myrer at gjør med at ATV-spor og sånt. Det er god klopping å spasere forbi. Vi ser også røde merker i trærne og røde T-er iblant på steinene, sånn DNT-merking. Så lett å finne fram. Og der ved siden av stien Skolehytta. Skolehytta er en kommunal utleiehytte. Så hvis du vil bruke den som base for flere turer til Gappo, til Paras, Treriksøysa og forskjellig, så kan du høre om kommunen får låne den, eller leie. Og ta flere turer i det fine området her.